Sånn, da er vi time to. I pausen så pratet vi litt om DNS og reversoppslag og sånne ting, og det fikk dere ikke med dere, dere som ser opptak. Vi skal fortsette litt med sikkerhet først, og så blir det litt DNS-prat, og så blir det litt skripting til slutt, bare for en sånn oppvarming på skripting. Noen av dere har kanskje sjekket loggene og sett hvem som prøver å logge inn. Skal vi se. Og det er litt interessant. Så auth.log, den inneholder alle som har prøvd å logge inn over SSH og tilsvarende ting. Så den her er fra 2. november. Og da ser vi at det er ganske mange feil nedover her. Fail password for root. Fail password for root, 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 root. Og det her er, ja, mange linjer er det da. Det er fra 2. november. Ja, 200 000 linjer. Og ikke, det er noen linjer per forsøk, men vi kan jo se hvor mange password-forsøk bare på root da. Bare for moro skyld. Det jeg prøver å vise dere er at de her serverne våre, som har vært avslått et helt år, som vi slo på nå i august, de blir automatisk angrepet. Ups. Ta en count i stedet for vi. Ja, bortsett fra at jeg ikke klarte å skrive det riktig, så prøver jeg en gang til. Skal vi se. Nesten 100 000 forsøk på å logge seg inn som root siden 2. november. Det er kult. Det er folk som prøver å logge seg inn over SSO. Grunnen til at de feiler så totalt er jo at jeg har slått av innlogging med root på de her, for jeg vet at sånne angrep kommer. Så hvis dere hadde fått lov til å sette et dårlig root-passord, så hadde det ikke gått av likevel. Men det er en av de første tingene jeg alltid gjør. Unnskyld. Jeg har sikkert vist det før, men du går inn i SSHD-conf-fila, og så slår du av innlogging for root. Det er et som heter Permit Root Login, og den setter jeg til nei. Fordi at det er en bruker som alle sammen vet finnes, så den er det veldig lett å angripe. Og i tillegg så er det katastrofalt hvis noen kommer seg inn som den brukeren. Derfor så slår jeg alltid av det. Så de her 100 000 forsøka som det var her, de kommer ingen vei. De blir blokkert bare fordi at de prøver seg som root. Men det skaper jo veldig mye støy det her da. Så det man pleier å gjøre, det er å installere enten en generell brandvegg, eller en som er spesifikk for SSH. Så nå skal vi ta og installere en som er spesifikk for SSH. Da skal jeg gjøre det her, tilfelle jeg skriver feil. Fail to ban. Den er ganske populær. Det som er med den, det er at den blokkerer ikke bare, altså de verktøy jeg nevner nå, de blokkerer andre ting enn SSH, men SSH er det viktigste. Og den overvåker filene, og så blokkerer den etter hvert, når noen har prøvd mange ganger. Min favoritt, og det er bare litt tilfeldig, er den SSH-guard. Så den skal vi installere nå. Men jeg gjør det med apt-get, bare for at det skal så apt. Og det her kan dere godt gjøre. Jeg har ikke orket å gjøre det på hver enkelt maskin, men dere burde selvfølgelig ha gjort det for lenge siden. Jeg skal ikke si så mye om SSH-guard. Det den gjør er at den overvåker den der fila som jeg nettopp viste dere, auth.log, og så sjekker den. Hvis noen har logget inn 4 ganger med feil passord fra samme IP-adresse, så blir de sperret for så lenge. Og hvis de prøver igjen på nytt å gjøre det feil, så blir de sperret enda lenger. Det er automatikk i det her. Og den brandveggen som den bruker, det er standardbrandveggen på Linux, men det finnes med andre alternativer, det er IP-tables. Og det kan dere lese masse om på nettet, men det er en brandvegg, rett og slett.
Og nå, etter at vi installerte SS Hogard, så kom det en ny regel der. Den ser dere her. SS Hogard sin regel. Og den gjør ingenting foreløpig, men den ligger der og venter på at det skal komme mer ting. Og SS Hogard, det den gjør, det er at den legger til ting der. Så nå skal jeg prøve å angripe serveren min. Jeg kan gjøre det fra home. For da blir home blokkert, og det gjør ingenting. Hvis jeg hadde gjort det fra den lokale PC-en her, da hadde jeg jo sperret meg selv ute fra min egen server. Men det er veldig dumt. For da går det fra en time til 10 dager før du kommer deg inn igjen, eller noe sånt. Og det er litt kjedelig. Så test 1, det er jo en bruker som ikke finnes engang, så det er jo veldig greit å angripe med. Så tar vi test 2. Og så tar vi test 3, og da lurer jeg på om vi allerede er blokkert, ja. Skal vi se. Test 4, da er vi i hvert fall blokkert. Skal vi se hvordan det går her. Først så kan det være artig å se på loggfiler. Så her er det jeg som driver og angriper. Skal vi ta litt mindre tekst bare så dere ser. 18, ja, det var ikke rart, det var veldig tydelig. 14 da. Hvis vi ser her på den linja der. Nei, jeg kan bruke musa. Så der har vi IP-adressen til home. Og dere ser at jeg prøvde på test 1, og så prøvde jeg med test 2, og så prøvde jeg med test 3, og så prøvde jeg med test 4, og da ser dere her nede, SSH Guard, blocking IP for mer enn 630 sekunder, fordi at det jeg gjorde hadde en eller annen grad av angrepsvekt, som den regner ut. Og så står det her totalt at i løpet av de siste 40 dagene så har jeg gjort det bare en gang. Så når jeg prøver igjen, så får jeg ikke engang passordpromptet. Jeg er rett og slett, nå er jeg blokkert av brandmuren på LPC 161 før jeg kommer til SSH. Så nå står den bare der. Og det gjør, grunnen til at vi ønsker å gjøre det er selvfølgelig for å hindre at vi blir hacka i stykker. Og det andre er fordi at det skaper mindre trafikk. Hvis vi ser på denne IP-tables, så ser dere at det har kommet med en ny linje her. At det som kommer fra den IP-adressen der, det skal droppes. Bye bye. Rett og slett. Og så kan dere lure på hvorfor er det noen som gidder å prøve 100 000 ganger på login. Jo, det er fordi at de prøver å gjette passordet. Det kalles da brute force angrep. Og alle protokoller som ikke har noe sånn her sjekking på antall angrep innebygd, de trenger et eller annet verktøy som overvåker. Derfor så har du fail to ban og SSH guard og så videre. Og av samme grunn så skal jeg fjerne ProFTPD nå. For at man kan gjøre akkurat det samme passordangrepet der med brute force mot FTP. Så selv om jeg nå har byttet tilbake til det sikre passordet mitt, som er 12 tegn langt bla bla bla, så kan de, hvis de holder på lenge nå, klare å gjette det. Derfor så er det greit at dere prøver det, men etterpå så er det like greit å bare fjerne det. Så nå skal jeg... ProFTP. Hva heter den da? Vi får bruke Aptitude da, siden jeg ikke husker akkurat hva den heter. Der har vi den. Skal vi se. Greit. Sånn, der er den borte med den.
Og det her er en generell ting, dere bør slå av alle tjenester som dere ikke bruker, for de kan angripes på alle mulige rare måter. Sånn, det var sikkerhet. Så det bør alltid ha et eller annet som SSH Guard, Fail to Ban, eller noe som kjører og passer på at folk ikke kan kjøre brute force på dere. Ja, DNS, ja. Forrige forelesning så satte vi opp DNS Cache, som er en rekursivt mellomlagrende navnekjenner som vi kan spørre, og som går ut og henter informasjonen og lagrer det hos oss. Så hvis vi spør etter NRK Beta, så tar det litt tid første gangen, og neste gang så tar det ingenting. For da er det lagret i DNS Cache, og vi ser at serveren spør er localhost, altså der hvor vi satt opp DNS Cache til å kjøre. Det vi skal gjøre i obligen, det er at vi skal i tillegg sette opp to innholdsnavnetjenere, eller autoritative navnetjenere. Så vi skal sette opp tjenerne, og så skal vi legge inn ressursdata. Og ressursdata, det er altså informasjon om tjenester og tjenere i vår zone. Hva er vår zone? Eller hva er deres zone? Også et nivå til. Zona de er med LPC 100. Så min zone er altså bare for å gjøre det helt klart 161. Den zone er det vi har ansvaret for. Vi skal legge inn ressursdata for den. Så enhver zone, den skal ha to navnekjennere. Hvis du registrerer et domene hos Norid, så kreves det to navnekjennere. Det er ikke lov til å registrere med én. Og grunnen er veldig enkel. Er navnekjenneren nede, så funker ingenting. Så der må du ha en backup. Så hvis dere registrerer et domene hos Domeneshop, og du i kjelleren, sånn som jeg har, da, har en server stående, så kan du gjerne kjøre din egen navnekjenner på den serveren. Men i tillegg så må du bruke Domeneshop sin slavetjener. Hvis ikke, så får du ikke registrert domene sitt. Og hvis dere lurer på hvordan det kan gå an å ha to navnekjenere, det skrev jeg ikke på sliden sist, men hvordan kan du ha to navnekjenere som er autoritative for samme zone, så går det veldig greit, for at du har noe som heter master og slave. Så av de her to autoritative navnekjenere, så er det en som er master, og en som er slave. Og det betyr nettopp det dere tror, at masteren, han er sjef, han har dataene, og slaven, han får de tilsendt på en eller annen måte. Det kunne vi ha satt opp i det kurset her, men vi gjør ikke det. Vi gjør det såpass enkelt at vi har to mastere. Så når dere setter opp Bind og TinyDNS i det kurset her, så er de begge to mastere. Men i den virkelige verden så er en master og en slave. Og noen har mange navnekjennere, da er det en master og mange slaver. Ok, så inni zona vår, så må vi altså, for å gjenta det, ha to navnekjennere, og så må vi dytte inn noe informasjon. Og det ene ting vi skal dytte inn, det er selvfølgelig IP-adressen til rota av zona vår, i mitt tilfelle IP-adressen til LPC 161. Og så mente jeg at vi kanskje skulle lage et underdomene, så i mitt tilfelle så er det hansfn.lpc161, det må jeg legge inn. Kanskje jeg har lyst til å ha tullball, det er jo populært domennavn. Der kan dere slå dere løs. Dere kan legge inn A-oppføringer, altså vanlige IP-adressinger. Dere kan legge opp aliaser. Dere kan legge opp IP versjon 6 hvis dere vil. Riktignok så er maskinen satt opp uten det, men navnekjenneren kan støtte svar på det. Dere kan legge inn en tekstoppføring hvis dere har lyst. Dere kan i det hele tatt legge inn akkurat hva dere har lyst til, men som et minimum så må dere altså legge inn den her, ditt eget brukernavn, og så servernavnet, og for selve rotnoden. Det er det minimumtingen dere må legge inn. Så det jeg tenkte jeg skulle gjøre nå, det er å bare begynne litt med TinyDNS, bitte litt rande. Jeg skal ikke gjøre hele oppleggen, for det er ikke meningsfullt. Jeg skal gjøre bitte litt rande. Ja, så DNS Cache, det satte vi opp sist. Den har sin egen konfigurasjon inni der.
Og da husker dere at TinyDNS, den har også en conf-skript. Jeg husker ikke om jeg lagde brukeren eller nei, det ser vi etterpå. Og så husker dere at all konfigurasjon i Debian ligger i etc, så blir det sånn. Og så er det IP-adressen. Og da må vi passe på å ikke ha konflikt med DNS cache. Og det er derfor dere har opprettet aliaser. Det er jeg heller ikke sikker på om jeg har gjort. Så nå skal jeg sette en X der, for da kan jeg lagre at jeg kjørte kommando, men den ble ikke kjørt. Det trenger ikke være noe X, men bare et eller annet som gjør at den ikke ble kjørt. Nei, så jeg har ikke opprettet noen aliaser. Og da står det i denne tipsfila med IP-aliaser, så står det hvordan dere kan gjøre det. Men det går an å gjøre det veldig fort og stygt. Da varer det bare helt til maskinen har bootes på nytt. Så nå ser dere at ETH0, det er en vanlig besvergelse for nettverkskortet. Og så når vi står aliaser, som altså er det samme nettverkskortet, men med flere IP-adresser, så er det vanlig å skrive kolon og så et nummer bak. Så nå ser dere at den forte måten jeg gjorde på nå, det funker relativt greit. Det eneste den ikke fanger opp ordentlig, det er nettmasken, men det går greit allikevel. Men det beste er å gjøre sånn som det står i det tipset. Men nå har jeg en IP-adresse, og da tar jeg den første ekstra der, og bruker det TinyDNS. Den andre bruker jeg til bind. Og de må ha hver sin IP-adresse, og de to må ikke kollidere med DNS-cache. Det er derfor vi har nå da tre stykk. Ja, det var den der jeg skulle se. Og så kan jeg jo sjekke om jeg husker å opprette denne brukeren nederst her. Jo da, der har vi gtinydns. Supert. Da kan jeg hente opp den kommandoen jeg kjørte i stad. Og så må jeg ta bort den x-en som jeg la til bare for at den ikke skulle kjøre. Sånn, det er innholdet som har blitt opprettet der. Ja, vi kan jo kanskje starte denne tjenesten. Da er poenget at konfigurasjonsmappa til TinyDNS, den må lenkes inn i servicemappa. Og da, etter et par sekunder, så skal den ha startet opp. Yay! Den putter det og går. Så da står TinyDNS der, men nå, den inneholder ingenting. Så hvis du spør den om noe, så tror jeg ikke du får så mye svar. Da står den bare og henger, gjør den ikke det? Jo. Den vet ingenting. Ingen verdens ting. Dere som har lest boka, dere vet kanskje at det ligger data inni her. Og det er poenget at du skal bruke de her små skripta her til å legge til ting. Og for å få det til å kjøre, så setter du punktum og en skråstrek foran. Det betyr at du skal kjøre skriptet med det navnet i denne mappa. Og nå er det dere må begynne å tenke etter. Hva er det vi faktisk prøver å gjøre? Jo, nå skal vi opprette ressursdataene inni den zona her. Da har vi altså zona vår. Det er det som skal være domain og sånn IP-adresse. Så LPC161. Og den skal ha navnetjener som kjører der. Men det er jo TinyDNS selv, men det har ingenting å si, for vi legger bare inn ressursdata. Og så skal vi ha bind etter hvert også, selv om den ikke er oppe og går. Hvis vi lurer på hva de her skriptene har gjort, så er det nesten ingenting. Det ligger inne i datafila. Og den her kan dere faktisk, hvis dere gjør noe feil, så kan dere bare åpne den her og slette linja. Dere trenger ikke starte helt på nytt, bare ta bort den siste linja.
Det er bare en tekstfil, så det er ikke noe, dere gjør ikke noe gærent om dere gjør det. Og da ser du at den får automatisk tildelt navn. Så står det i læreboka at for å få kompilert det her til en sånn kompilert database, så må dere kjøre make. Og hvis dere får command not found, så installerer dere make. Ok, og det... jeg var helt sikker på at jeg hadde installert det, men det er greit. Hvis noen av dere har prøvd Ubuntu, så har de et kjekt lite skript som hvis du kjører en kommando, altså hver gang du kjører en kommando som ikke finnes, så vil den foreslå hvilken pakke du skal installere. Det gjør ikke Debian da. Make. Og da har vi fått den fila der. Og den er binær, så inni der, den er ikke noe vits å se på. Da kan vi jo prøve å... Nå spurte jeg om akkurat det samme som i stad. Jeg spurte TinyDNS om du har noe informasjon om den der. Og da ser dere at nei, den har ikke noe IP-adresse, men den har en SOA-oppføring. Og SOA-oppføringen, den forteller altså hvem er navnekjenneren, eller i hvert fall en av de, og så sier den fra hvem du skal kontakte, altså en e-postadresse. Så den der biten der, hostmaster.lpc og så videre, der skal du faktisk skifte ut det første punktet med en alfakrøll. Sånn er det alltid. Det er en kompakt måte å skrive, eller en annen måte å skrive IP-adresse på. Hvis jeg spør om NS, altså navnetjenerne for den zonen, så får jeg et skikkelig svar. Jo, navnetjenerne for zonen min, det er to stykk. De navnene ANS og BNS, de er automatisk laget av TinyDNS. Det skjedde uten at dere gjorde noe. Så de to er det, og de to har fått den IP-adressen som jeg la inn, 200 og 241. Og så skal jeg bare legge inn, nå skal jeg ikke gjøre mer, jeg skal bare legge inn akkurat IP-adressen for den der. Og da må jeg ikke bruke aliaset, da er det 161, ja. Så må jeg huske å kjøre make, hvis ikke så skjer det ingenting. Clear, og så gjør vi en, unnskyld. Clear. Sånn. Da ser dere at vi får et svar. Her, LPC, jo, det har den IP-adressen der. Så nå har jeg lagt inn ressursdata. Dere kan se det i den datafila. Det er for den zonen min, LPC 161. Og TinyDNS svarer helt fint. Men hvis jeg gjør den samme DIG-kommandoen uten å spørre TinyDNS, så får jeg også svar. Og det er det som jeg fortsatt blir forvirret over her. For det at den der LPC-161 som vi nå sier er vår zone, den er allerede definert på serveren til høyskolen. Men nå, i det kurset her, så tar vi på en måte ansvaret for den selv. Men nå får vi altså svar. Da tror jeg, ja, men jeg må legge til en oppføring til, ja, altså. Hvis du sier add host, nå gjør jeg nesten hele oppleggen, men det er greit da. Hvis du sier add host, og så bruker du samme IP-adressen, da blir den ikke fornøyd. For den har du allerede tilordnet et annet sted. Så da må du bare huske på å si at at jeg vet at jeg bruker den samme IP-adressen. At det er faktisk et alias bare som peker på den samme. For nå kan du sjekke hvilken navnekjenner du prater med. For den her Hans FN LPC-161, den er ikke definert på høyskolen sin server. Så hvis jeg sier, ja, hvis jeg klarer å huske å skrive Hans FN, får jeg ingenting. Men hvis jeg klarer å spørre, så er det noe husker de her IP-adressene da. Hvis jeg spør TinyDNS, da er jeg jo håpet at jeg får svaret. Den var på 201. Jo, yay! Ser dere forskjellen? Hvis jeg spør høyskolen sin navnekjenner, så aner den ikke noe om det. For den har ikke fått beskjed om det. Men spør jeg TinyDNS, så får jeg svar. Og det er jo litt irriterende, for det betyr at alt det som dere gjør i den zonen er usynlig for resten av verden.
Enig? Det er bare når jeg spør Tiny DNS direkte at jeg fikk svar på den der. Hvis jeg spurte høyskolen sin navnetjener, som er autoritativ for himolde.no, så skjedde det ingenting. Så hvordan løser vi det? Hvordan får vi resten av verden til å vite om vår Tiny DNS som putrer og går? Du må delegere ansvar fra himoldesona ned til LPC161 himolde.no. Så vi må rett og slett si fra til de over oss at vi har lyst til å ha vår egen zone. Hei! Og hvis vi sier fra til de, så vil de vite det. Og da vil de som ute i verden prøver å finne vår server, de vil komme til himolde.no, og så får de beskjed. Jo da, LPC161, den har sin egen navnetjener, som er det som vi har lagt inn her. Så det som vi mangler i oppleggen, det er delegering. Siden vi ikke har det, så skal vi jukse. For vi må jo få det til å virke, i hvert fall på vår egen maskin. Og da kan vi få DNS cache til å spørre riktig. Så skal vi se. Clear. DNS cache, hva har den for noen art? Er det, ser ut. Den har noe som heter servers. Inni der så ligger det informasjon om navnetjenere som skal brukes, som overstyrer det som ligger ute i resten av verden. Skubler igjen det vinduet ved siden av deg. Der. Hvis vi sjekker den fila som bare heter alfakrøll, så tror jeg det er 13 linjer der. For det er de rotkjenerne som en må vite. Men vi kan jo si at for himolde, LPC161 himolde, så kan vi legge inn våre egne adresser. Og nå er jeg tragisk i å huske IP-adresser nå. Skal vi se. Echo. Sånn. Det skal jeg åpne nå. Og så skal jeg ta med begge to her. Så da sier, det vi sier, det er at de to IP-adressene her, de to navnetjenerne, skal DNS cache bruke når noen prøver å finne noe som ligger i zona LPC161. Men det her virker som sagt bare for de som bruker DNS cache på denne maskinen her. Skal vi se. Nå spurte jeg Tiny DNS. Skal vi prøve å... Nå prøvde jeg igjen da, å spørre DNS cache, og jeg får ikke noe svar. Så enten så har han ikke fått med seg det vi har gjort, eller så har jeg gjort noe feil. Så da kan vi prøve å ta han opp og ned. For vi har repetert det også. SVC, det er Control, Supervised Control. Og da er det, du kan ta den opp og ned og opp, eller du kan sparke bort inn. Men akkurat nå så husker jeg bare opp og ned. Service, DNS cache, ned. Og så opp igjen, for da leser den på nytt. Alt er gøy når det virker når man driver med demoer. Så hva skjer nå? Jo, vi spør DNS cache fortsatt. Og så ser DNS cache at vi prøver å finne noe i zona LPC161himolde.no. Og på grunn av den fila vi opprettet, så går den og spør de IP-adressene som er Tiny DNS. Så det vi har gjort nå, det er at vi har gjort en delegering, men kun lokalt i DNS cache. Egentlig så skal den delegeringen også skje i zona til himolde.no. Men hvis alle studentene i sånne kurs som det her drev å plage Uninett med sånne ting, så ja, hadde vi ikke fått lov. Så derfor så leker vi oss på den måten her.
Nå har vi gjort en god del av oblingene, det er helt greit det. Dere må på en måte gjenta det her selv og prøve å skjønne det. Og så skal dere gjøre det samme med bind. Altså legge inn ressursdata i bind og se at den gir dem omtrent de samme svarene. Og kanskje til og med bekrefte at den også virker. For det som går an da, det er å stoppe TinyDNS og se om DNS cache da klarer å prate med bind i stedet for. Dere kan leke litt med sånne ting som det der. Spørsmål? Ja? I bind, vi må liksom opprette mappa, fordi ifølge boka sier at... Ja, men du må ikke lese boka. Må. Nei. Du må lese tipset mitt. Hvis ikke så... Ja, jeg har sett. Ja, hvis vi... Skal vi se. Tips. Og der har vi bind. Pluss, pluss, plus, pluss, plus, pluss, pluss. Og det du skal gjøre, det er at du skal gjøre noen små endringer i en fil som har konfigurasjon. Ja. Og så skal du opprette bare den filen der. That's it. Ikke noe mapper, ingenting. Så skriv navn til filen bla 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 på under et kvinn. Ja, så du oppretter en fil, en tom fil. Det enkleste er jo kanskje å kopiere en av de filene som allerede ligger der. Men selve innholdet av filen kan du også kopiere fra læreboka. Så det, læreboka har rett i selve innholdet, men de har en litt... siden de ikke bruker pakkeverktøy eller pakkebehandler, så gjør de alt veldig manuelt. Men hos oss er alt ferdig satt opp. Så dere skal bare opprette den filen der. Og så skal dere passe på at den zonen blir aktivert, og det gjør man vanligvis i den der filen som heter named.conf, mens Debian, for å gjøre det enda litt vanskeligere for oss, de har valgt å kalle det named.conf.local, som inneholder de lokale endringene, så der må du aktivere zonen, og så er du ferdig. Men å aktivere zonen, det å skrive zonen? Nei, det... Følge boka? Ja da, du skal følge boka. Innholdet i filene, så kan du følge læreboka. Det er bare akkurat all den opprette, bruker, kompilere, lage mapper og nøkler. Alt det der er gjort. Så det dere skal lære, da, for å være litt mer spesifikt, dere skal lære syntaksen på zonefilene i bind. Det er litt sånn som jeg sa til dere, at dere må kunne HTTP og HTAccess-filer, fordi at det brukes av hele verden. Sånn er det med bind også. Alle bruker bind, så hvis du skal konfigurere noe, så trenger du bare kunne formatet på zonefilene. For når jeg drev og drifta for Tibe, så drev jeg med det her, og da drev vi og sendte hverandre konfigurasjonsfiler. For det er sånn man gjør det. Så det er det som er viktig. Og om brukeren heter named eller bind, og hvor den skal opprettes, og alle nøklene som det skjer automatisk. Så det kommer jeg heller ikke til å spørre om på eksamen, om hvordan installerte du bind? Det bryr jeg meg ikke om. Men det er et bra spørsmål. Så det er det som er dumt med læreboka. At den er utdatert når det gjelder på hvordan man skal installere og sette opp ting. Andre spørsmål? Det som kan være et siste lite tips da. Jeg sa jo at ressursdataene skulle være like i TinyDNS og bind. Men det kan være lurt å legge til en ekstra ting i hver. Bare for å være sikker på at det virker sånn som dere tror. At når du spør etter en ting som bare er i bind, så får du svar. Så spør du etter en ting som bare er i TinyDNS, så får du svar. Sånn som du vet at du har gjort det rett, at ikke du har mikset opp IP-adresse. Så det er mange, mange muligheter for å gjøre feil i den omliggen her. Yes, da skal jeg ta 10 minutter skripting. Jeg skal prate om det senere også, men jeg tenkte bare å vise litt rann. Så skripting, det er egentlig bare en samling av kommandoer. Så her har jeg laget meg en kommando som det er Hello World, ikke sant? Men bare at nå er det akkurat hans. Hvis du skal kjøre flere kommandoer på samme linje,
i skallet, så kan du ta et semikolon, og så skriver du en ny kommando. Så her fikk jeg Hans og Per. Og det her er jo selvfølgelig starten på et skript. Så la oss gjøre det om til et skript. Da kan vi kopiere de linjene der, og så skal jeg gå til hjemmemappa mi i stedet for. Da kaller vi det bare test, og så er det ganske vanlig å henge på en filendelse som sier hva det er, men det er ikke nødvendig. Helt valgfritt. Og da kan jeg ha det sånn som det der, men jeg synes det er mye mer lesbart å ha det en kommando på hver linje. Hvis jeg skal kjøre det der, nå ser dere at den er lesbar og skrivbar av meg, men ikke noe annet. Så hvis jeg gjør det vanlige trikset med å gi full sti til den, og prøver å kjøre den, så får jeg bare permission denied. Fordi at den har ikke kjørebiten satt. Den er ikke eksekverbar. Okay, så hvis vi skal kjøre den, og hvis vi vet at det her er skrevet i noe som fungerer som bash, så har du en del muligheter. Den første er å source skriptet. Nå skal jeg gjøre en del ting som vi vanligvis ikke gjør, men bare for å vise dere. Så du kan source det. Det betyr rett og slett at skallet ditt, bash, leser inn fila linje for linje og gjør det som står der. Det andre du kan si, det er eksplisitt at du skal bruke bash til å kjøre det. Og den varianten der, den brukes faktisk en del. Da trenger du ikke sette den der eksekverbare biten, og du får det samme. Og hvis du lurer på hva som foregår, så kan du ta minus x for å debugge. Da får du de linjene som kjøres, ikke sant? Det er linja som kjøres, resultatet. Linja som kjøres, resultatet. Men det her er jo litt tungvint. Så det vi pleier å gjøre, det er å fortelle i første linje, med en sånn shebang, som det heter. Altså en firkant, og så et utropstegn. Shebang. Og så skal du si fra, hva slags program er det som skal tolke det her? Så hvis det er bash, så gir du stien til det. Og hvis ikke jeg tar helt feil, så er det bin bash. Og da, hvis vi lurte på det, så kan du si which bash. Og det var bin bash. Dette blir moro. Guttungen min hadde likt det her fantastisk. Pappa, pappa, du sier bash. Firkant, det er kommentar. Det eneste unntaket er den firkanten som er fullt av utropstegn, som er på første linje der. Det er altså ikke en kommentar, det er en shebang. Som forteller at det som kommer etterpå, det skal tolkes av bash. Du kan lage et Perl-skript, og da vil du heller ha stien til Perl her. Da vil resten bli tolket som Perl. Så nå er det at jeg da vil kjøre det sånn som det der, ikke sant? Men jeg har fortsatt permission denied. Og det er rett og slett for at selv om jeg har sagt fra at det skal kjøres av bash, så har jeg ikke satt den siste biten. Så hvis det skal kjøres av alle, så er det vel all pluss x som er det enkleste. Hvis du da ser på den, så ser du at nå er den x'en for execute kommet der. Så nå kan jeg skrive sånn. Men det som kanskje... Når jeg skriver ls, så skriver jeg jo bare ls. Jeg skriver ikke hele stien til ls. Jeg kan jo det hvis jeg vil. Jeg kan skrive bin ls, eller ls. Men jeg kan ikke skrive test.so. Jeg må skrive hele stien. Så det er punktum de to her. Ikke sant? Root og punktum, de to er ekvivalente. For at punktum er det mappa du står i. Så hva er forskjellen mellom ls og den nye skriptet mitt? Hvorfor kan jeg bare skrive ls? Ja, hvis jeg klarte det da. Det kan jeg skrive, det funker. Men skriver jeg test s, så får jeg beskjed om at kommandoen ikke finnes, selv om den ligger jo der da. Hvorfor? Hvorfor legger den i din måte?
Yes, det må du. Du må legge den i stien din. Akkurat sånn som på Windows, så er det definert en sti. Echo off. Og her ser dere at det her er stedene som Bash leter etter et skript. Så når jeg skriver ls, så sjekker han. Ligger han i ukulokal sbin? Ligger han i bla, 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 bla? Og så tar han den første den finner. Og hvis du skriver altså which, så gjør du den letinga der. Ok, så den første den fant, det var i bin, den siste der borte. Men hvis du lager egne ting nå, så er det ikke naturlig å dytte de borti der. Så det er mulig at vi har som flaks at det står noe her. Skal vi se, i profile da. Skal vi se. Nei. Det er vel ikke noe mer å ta tak i der, nei. Så det hvis vi har lagt å lage, vi kunne jo laget vår egen bindmappe. Og så kan vi flytte test til bindmappa. Men vi må fortelle systemet at den skal være del av stien. Det skjer ikke automatisk. Så det har fortsatt det samme problemet hvis jeg gjør sånn nå, og det er fordi at path ikke inneholder den. Men hvis vi nå, nå er det her bare en lokal fiks da. Root bin. For da har vi lagt til root bin på slutten av pathen. Ser du at den siste stenen leter her i root bin. Og hvis du har lyst til at det der skal være permanent, så kan du legge det i den profile-fila som jeg så i, eller i Bash RC. Og noen Linux-distribusjoner, de har det som standard at hvis det finnes en bin-mappe, så blir den automatisk lagt til, og så videre. Det der ikke så viktig, men det som var viktig, det at hvis skriptet ditt ikke ligger i stien, så må du alltid oppgi full sti. Så nå skal jeg ta og flytte den der test SO tilbake til rota, for da er den ute av stien. Og hvis jeg da skriver test SO, så finnes den ikke. Så da må jeg oppgi full. Og da kommer det neste spørsmålet som er veldig viktig. Hvorfor har de valgt å gjøre det sånn at det her, at jeg må oppgi full sti, at det der ikke virker? For det er jo litt irriterende. Jeg må jo de to ekstra tegna, punktum, skråstrek, som man alltid må skrive hvis det ikke er i stien, det er irriterende, men hvorfor er det sånn? For det hadde nemlig ikke vært noe problem å fortelle Bash at den skulle også lete i den mappa du står i. Den skal lete i den lange stien pluss den mappa du står i, men det har de valgt å la være å gjøre. Varom, som han sier på et annet språk. Det er selvfølgelig sikkerhet. Dere som kjenner meg nå burde ha visst. Dere kunne i hvert fall ha gjetta på sikkerhet. Ok, og så hvis dere hadde svart sikkerhet, så hadde jeg spurt hva er farlig ved å tillate at man kjører skript som finnes i den mappa man står i? Kan det forandres, og man kan gjøre noe angrepende igjennom? Ja, ja, du begynner å nærme deg, ikke sant? Noen kan gjøre noe rart. La oss ta ls som et eksempel. Ls er en veldig snill kommando, den lister bare opp ting. Og vi vet at at den henter den derfra, fra bin ls. Men hvis det lå en ls i den mappa vår, og man tillater at det ble lett der først, så ville den blitt kjørt. Og hvis vi lagde et skript ls som het, som inneholdt det der, så hadde du slettet alt på disken din ved å kjøre LS. Fordi at du ville ha lett i den mappa du sto i først. Så bare for moro skyld, så sier jeg for ikke slette alt da. Det blir litt for dumt. Der har vi LS her. Og så tar vi export path er lik
så setter vi inn mappa du står i først. Og så må vi gjøre den kjørbar da, hvis ikke så funker det ikke. Which ls? Ok. Den finner den i stedet for bin ls som det var i sted. Og hvis jeg kjører ls nå, så sier den bare echo. Og det her er ekstremt viktig, fordi at tenk deg at du laster ned noe, og så ligger det bare noe rusk i mappa, og så på et eller annet vis så klarer en eller annen å få det skriptet til å bli kjørbart. Kanskje det er et annet sikkerhetshull på systemet ditt. Og så skriver du glad og fornøyd ls. Og du tror at du får listet opp filene dine. Men det som da faktisk skjer er at sannsynligvis blir installert en keylogger eller et eller annet. Og for å gjøre det enda litt mer fornuftig, så ja, lagde vi en loop. Det var jo ikke helt meningen da. Som jeg ikke kom meg ut av også. Det er veldig kjedelig. Da får vi bare logge oss ut da. Jeg så ikke helt hva jeg gjorde. Vi får se på opptaket hva jeg skrev feil. Ja, jeg vet hva jeg gjorde. Jeg skrev LS, ja. Det gjorde jeg. Da kalte jeg meg selv. Så da ble det jo rekurskift, ikke sant? Så der burde jeg gitt full sti. Så vi skal se om jeg klarer å komme meg inn nå da. Eller om den er så opptatt med å kjøre den der. Ser nå henger den litt her. Den oppdager det etter en stund at den driver og kaller seg selv. Det er mulig at ikke vi kommer så mye lenger i dag, mens den holder på med det der. Men poenget mitt da var bare å vise at i tillegg til å gjøre den slemme tingen, så kunne skriptet vårt også gjort det den egentlig skulle gjøre, som var å liste opp filinnholdet. Så kunne du holdt det helt skjult. Så det er en sikkerhetsmekanisme. Så det vi skal vise neste uke, det er å lage et ordentlig skript. Med kontrollstrukturer, med noen små subrutiner, litt sånne ting. Men nå har dere i hvert fall lært å lage et skript og hvordan du kjører det. Og det får holde for i dag. Og så har dere sett en uendelig løkke som fortsatt går, stakkars.